verden lever disse barna i når de blir eldre? Hvordan ser klimaet ut da? Fortellingen om framtidens klima, den starter i fortida. Vi skal langt tilbake i tid. Faktisk hele 800 000 år. Her sånn. Her ser du tida, og aksen oppover viser temperaturen. I løpet av disse 800 000 årene, så har temperaturen på kloden, den har gått opp og ned. Og siden jordas bane rundt sola varierer, ja, så har vi fått istider og mellomistider. Og det her, det er helt naturlig. Her sånn, her kom det første moderne mennesket. For ca. 200 000 år siden. Og for 100 000 år siden så var det faktisk flere grader varmere enn det er i dag. Mye av isen på Grønland begynte å smelte, og havet steg og steg. Og det stoppet ikke før det var kanskje 10 meter høyere enn i dag. Heldigvis var det ikke så mange på jorda da. Nå skal vi tegne en linje til. Denne her. Den viser hvordan innholdet av CO2 i lufta har vært i samme periode. Og som du ser, så er den og temperaturen ordentlig gode venner. For når det er varmt, så er det mye CO2 i lufta. Men la oss se på de siste 130 årene. Aldri før har det vært så mye CO2 i lufta som det er nå. Og mye av forklaringen det er forbrenning av kull, olje og gass. Og temperaturen? Den følger etter. De siste 130 årene så har det blitt 0,8 grader varmere på kloden. Det høres kanskje litt lite ut, men så fort har temperaturen aldri steget før. Nå skal vi inn i framtiden. Hva kan disse barna ha i vente? Vel, vi vet at CO2-utslippene kommer til å fortsette å øke. Så mye som det her. Hvis vi ikke gjør noe da. I beste fall så kan vi minke utslippene fra og med i dag. Men uansett så vil temperaturen følge etter. Den kan øke mye eller mindre. Det kommer an på hvor store CO2-utslippene blir. Det er mye vi ikke vet om framtiden. Men beregninger tyder på at det kan bli varmere enn det var for 100 000 år siden. Så om CO2-utslippene fortsetter som i dag, så kan framtidens klima bli noe mennesket aldri før har opplevd. Og barna her, det er de som skal leve med det. Lykke til!